Geir Hagerud her på Overskuddsfabrikken. Du begynner å få litt stash og litt sånn barneting, ser jeg her også. Fortell litt om hva som skjer nå. Ja, nå, altså Overskuddsfabrikken, vi får jo veldig mye. Veldig takknemlig for det. Og vi får også barneutstyr. Og vi fikk også en utfordring på Mitt Kongsvinger før jul om at vi kanskje burde ta imot og selge en del barneutstyr. Så nå er vi veldig glad for at vi har en del av det, og vi ønsker jo gjerne at folk gir oss enda mer. Ja, for det er jo slik med litt sånn barneutstyr og sånn at man bruker det en stund, og så får man kanskje ikke flere barn, og så blir det stående og vet ikke riktig hva man skal gjøre med det, men det innebærer at dere tar imot, hva tenker du, hva er barneutstyr for deg? Nei, altså det kan være barnevogner. De barnevogner vi har fått, de forsvinner i løpet av en time. Eller små sykler, det kan være barneseter, det kan være alt mulig av barneleker. Ja. For det er jo litt sånn at, ja, si du er besteforeldre da, og har besøk av barnebarn, så er det greit å ha litt ekstra uten å måtte kjøpe nye ting, så dette må vel være midt i blinken for flere, vil jeg tro. Men så forstår jeg det at dere også nå utvider lokalene. ja da, vi gjør det. Vi har leid hele kjelleren her. Når vi har fått ryddet opp litt i butikken, plassert litt ting der det hører hjemme, så har vi en veldig, veldig fin butikk, synes vi. Og vi har 140 kvadratmeter ekstra nedi kjelleren, så vi synes det begynner å bli veldig bra. Og møblene går raskt unna? Det går veldig raskt unna. Det er veldig morsomt. Mm. Det er det. Du, da ønsker jeg bare lykke til, og så får vi se om flere bruker da den oppfordringen som de selv har kommet med, nettopp å levere inn barneutstyr og så videre. Ikke sant? Takk for praten. Takk for praten, ja.